heter Vivian Pan. Og jeg heter Caroline Bellaunde Brynsrud. Og sammen med Royston James og Andreas Nordmann Fladstad har vi startet en splitter ny podcast som heter Fra Lille Vatikanet. Men hva handler egentlig denne podcasten om, Caroline? Den handler om alle katolske ting, nesten. Kirkens lære, hvordan man lever som katolikk, våre tanker rundt katolske temaer. Stort og smått. Ja. Og første episode kan du allerede se nå. Hei og velkommen til podcasten Lille Vatikanet. Her snakker vi om den katolske kirkens lære, og i dag handler episoden om kjærlighet og hva Guds plan for menneskets seksualitet er. Jeg heter Caroline, og i studio har jeg med meg Royston, Vivian og Andreas. Andreas, vil du si litt om hvem du er og hvorfor du vil være med på podcast? Det vil jeg absolutt. Jeg heter Andreas. Jeg ble katolikk for nå snart 2 år siden. Og jeg har jo da vært veldig mye inne i den katolske kirkes lære gjennom min konverteringsprosess og sånt, og synes det veldig spennende. Og ser etter enhver unnskyldning til å snakke mer om det, så her jo en gyllen mulighet til det. Hva driver du med når du ikke lager podcaster? Jeg er webutvikler. I tillegg så jeg jo veldig glad i musikk, og spiller piano og synger og den slags. Ja, det vel meg. Hva med deg, Vivian? Ja, jeg heter Vivian. Jeg sitter nå som NUX-leder. Det veldig gøy, og da får jeg jobbe masse med ungdom og møte kule folk, deriblandt dere. Jeg har allerede møtt dere gjennom NUX fra tidligere av. Grunnen til at jeg har lyst til å være med i denne podcasten er at jeg har lyst til å gjøre den katolske kirkes lære litt mer tilgjengelig for folk flest. Det kan være litt kjedelig å lese i katekismen, den store, gamle boka. Med mindre du heter Andreas. Med mindre du heter Andreas. Så da tenker jeg at det er kanskje litt fint å, i stedet for å måtte gjøre det og tilby et lettere medium, altså høre på oss jatt i vei i en time eller så. Og du da, Royston? Jeg jobber allerede som lærer på Santa Sunniva skole. Og der har jeg jo hatt mye å gjøre med undervisning, så klart, obviously, og også dette med å formidle både naturfag og tro i kristendomsundervisningen. Men jeg kjenner fortsatt på at det er mange temaer som jeg bryr meg om, for eksempel dagens tema med seksualitet, og at jeg tror at det er fint å kunne gi, og også kunne bla opp i katekismen og kunne forklare troen, hvorfor vi mener det vi gjør, hvorfor kirken skriver og sier det den gjør, og hva er begrunnelsene deres, og hvordan kan vi tilnærme oss det? Takk, og jeg glemte å si at jeg også jobber som lærer og journalist, og grunnen til at jeg vil være med på denne podcasten er fordi jeg elsker å snakke om Guds kjærlighet. Det er det beste tema, fordi det er meningen med livet vårt, som vi skal komme mer inn på litt senere. Så må vi kanskje si noe om konteksten for denne episoden, for det forklarer også hvorfor vi har valgt tema kjærlighet og Guds plan for menneskets seksualitet. Så vi befinner oss i måneden juni, og hva er det som skjer i juni, Vivian? Jo, det er veldig mye som skjer i juni, som Andreas gjorde meg klar over, nei, og Julian som gjorde meg klar over det tidligere, så starter fiskesesongen, og for noen så er det veldig viktig, men for oss så er det kanskje enda viktigere at juni er Jesu hellige hjertes måned. Da kan vi fokusere ekstra på Jesu kjærlighet overfor oss, og fokusere ekstra på den kjærligheten i våre bønner denne måneden. Men for noen så kan juni måned bety mye annet. Det kan bety regnbuefarger, og det kan bety pride. Og for de som ikke vet, Vivian nevnte en viss Julian, det er da vår lydtekniker, som liker å fiske, åpenbart. Men Vivian, du nevnte juni og Pride. Pride er jo en bevegelse som sier at de fokuserer på kjærlighet. Men hva kjærlighet er, det er et stort spørsmål. Har vi noen definisjoner på hva kjærlighet er, Andreas? Kjærlighet er jo en av de kanskje største konseptene vi har med å gjøre til vanlig, og er jo da vanskelig å få satt ord på. Det er mange som prøver å sette ord på det, for eksempel Pave Benedikt skrev kort nok «Gud er kjærlighet».
det forklarer kanskje ikke så veldig mye praktisk, men Thomas Aquinas har kanskje den litt enklere kjærlighet er å ønske det beste for noen, som kanskje litt lettere å ta tak i. Men for mye av verden i dag så blir jo kjærlighet fort brettet opp i romantisk kjærlighet. Så det kanskje fint å få skilt disse litt ordentlig fra hverandre. Ja, man har jo nesten et inntrykk av at enten så finner du the one, eller så blir du ulykkelig for alltid. Så man setter jo mye, det blir jo mye press på å finne den ene personen som skal gjøre deg fullstendig og lykkelig. Og det blir jo ganske begrenset hvor mange typer kjærlighet man snakker om, hvis det er det man har som mål for livet sitt. Som er noe jeg hører at mange har. Men det må jo finnes flere typer kjærlighet. Du snakket for eksempel om at kjærlighet er å gjøre, å ønske å gjøre det beste for noen andre. Et eksempel på det er jo Jesus, som gir hele seg selv for oss. Men finnes det andre typer kjærlighet, Royston? Den kjærligheten som du nevnte, den som Gud deler med oss, og den som Gud gir av når Jesus dør på korset, den kaller vi for agape. Det er en form som vi kan kalle for veldedighet. Den som kanskje knyttes mest opp til pride, og til hvordan de aller fleste av oss kanskje tenker på kjærlighet, er en romantisk form for kjærlighet, eller eros. Så har vi vennskapelig kjærlighet, eller filia. Og til slutt så har vi storge, som er en familiær form for kjærlighet, altså den du deler med din familie. Og bare for å oppklare, så er dette da de greske filosofenes navn på forskjellige typer kjærlighet. Det stemmer. Mm. Og vi er skapt for kjærlighet. Jesus sier at du skal elske din Gud av hele ditt hjerte, og de neste som deg selv. Så meningen med livet vårt er kjærlighet. Har du noe du vil si om det, Andreas? Ja, for det, det er interessant det du sier der, fordi kirken har jo en idé om hva meningen med livet vårt er. Men hva med de som da ikke tror på Jesus, ikke tror på Gud? Hva er deres bilde av hva meningen med livet er? For fra det ståstedet så finnes det jo da ingen, måte, det finnes ikke en skaper som har en tydelig plan for verden. Så da finnes det jo ikke noe objektiv mening med livet. Så da må vi jo i så fall skape vår egen mening med livet. Og derfor har jo da måtte selvuttrykkelse blitt den store tingen i den moderne verden. Så på en måte det beste for noen er det de selv føler for, i motsetning til kirkens idé, som er at det du selv føler for kan jo være alt mulig rart, mens det er en tydelig idé om hva det beste for deg er, og det er det du burde gjøre. Interessant. Vivian, har du noe du har lyst til å kommentere på dette? Hva tenker du når du hører disse tingene? Nei, jeg tenker at følelser og sånn er jo litt flyktig. En dag kan jeg føle meg som top of the world, kongen av haugen, og en annen dag så kan jeg føle meg virkelig på bånd, men hva er egentlig den, liksom, den objektive sannheten, da man lurer på? Så fordi mine følelser er så flyktige, kanskje jeg burde heller sette min lit til noe mer som er mer standhaftig og kan tåle tidens tann. Har du et eksempel på hva det kan være? Ja, det må jo være Gud og kirkens lære. Ja, jeg tenker at det dere er innom nå, det subjektive versus det objektive, er veldig viktig her, fordi at vi kommer tilbake til det når vi skal innom dette med kjønn, ekteskap, og når vi nå snakker om kjærlighet. Fordi vi ser nå, både i hvordan Pride forklarer kjærlighet, hvordan kjønn forklares i dag, er at det bygger veldig ofte på følelser som, Vivian sier, er flyktige. De forandrer seg til enhver tid. Vi har ikke noe objektivt å forholde oss til, og derfor kan alle meninger være like riktig. Ja, da har man mye å finne ut av hvis alt er like riktig. Da er det kanskje litt vanskelig til og med å vite hvor du skal begynne.
Men ok, så nå har vi kommet dit at vi har utforsket at meningen med livet er kjærlighet. Vi er skapt for kjærlighet av Gud for å elske han og vår neste. Så her er det aktuelt å snakke om kjønn. Hvordan kan man koble kjønn til kjærlighet? Altså til meningen med livet. Jeg vil gjerne spørre naturfagslæreren Roystad. Hvordan kan du forklare hvorfor vi er skapt med kjønn? Takk for spørsmålet. Jeg vil gjerne starte i skapelsesberetningen, altså i Bibelen, første Mosebok. Gud sa, la oss lage mennesker i vårt bilde, så de ligner oss. Og videre, som mann og kvinne skapte han dem. Og dermed fikk vi en oppgave at vi skulle være fruktbare og bli mange og fylle jorden og legge den under oss. Så allerede her i Bibelen ser vi kjønn, og vi ser hvordan vår kropp er en del av Guds plan og Guds skaperverk. Og når det kommer til det naturlige, så er det jo slik at vi befinner oss i et univers hvor vi er tildelt kjønn biologisk. Vi kan se det på kroppene våre, at vi har kjønnsorgan som differerer fra hverandre, og er utstyrt også på innsiden med deler av dette organet som er til for reproduksjon. Så er det jo sånn at hvordan vi definerer det har forandret seg ettersom tiden har gått. For eksempel så vil Sex og Samfunn skrive på deres nettside i dag at kjønn er menneskers grunnleggende følelse av egen kjønnsidentitet. De legger altså vekt på følelser. Kirken legger mer vekt på naturen, og vi kan da også se på naturlov, det skal vi ikke gå inn på i dag, men at naturen er den som på en måte tilsier hva vårt kjønn er. Hva er meningen med at vi er skapt med ulike kjønn? Hvorfor kunne ikke alle bare hatt samme kjønn? Godt spørsmål. Vi skal jo reflektere Gud. Vi er jo skapt i hans bilde. Og hvis vi skal kunne klare å reflektere han, så må vi også kunne klare å reflektere en del av hans kjærlighet. Og dette var vi jo allerede innom, de fire kjærlighetene. Og Gud er jo alle fire. Og en av måtene vi kan vise til denne kjærligheten på, er å dele den med en annen person. Så når Gud skaper mannen, og deretter skaper kvinnen, så ser han at mann og kvinnen ikke har det godt alene. Han ser at mannen trenger noen. La oss skape ham en hjelper. Og de to skal bli én. Og allerede her har vi på en måte Eros, sant, som leder til reproduksjon. Og så plutselig har vi Filia på grunn av familiær. Storge, unnskyld, på grunn av familiær kjærlighet. Og så da agape når man gir fullstendig av seg selv. Og så ligger det kanskje en vennskapelig kjærlighet der også, så man har jo filia også sikkert. Absolutt. Så man kan kanskje si at meningen med at vi er skapt med kjønn, er at vi skal samarbeide med Gud i skapelsesprosjektet. Ja. Det er jo et privilegium. Tenk at vi får samarbeide med Gud om å skape verden videre. Vi får jo plutselig ta del i et mirakel, tenker jeg. Hva tenker Andreas og Vivian rundt disse tingene? Har dere lyst til å si noe? Jeg tenker at vi har vært så heldige at vi har fått en stor gave av våre biskoper nå nylig. Det som vi kjenner som hyrdebrevet. Og i hyrdebrevet så står det jo om menneskelig seksualitet, og hva kirken mener om det. Ok, så biskopene, når de skriver til oss vanlige folk, holdt jeg på å si, så kalles det et hyrdebrev, og nylig så skrev de et om dette tema, menneskelig seksualitet. Det stemmer. Ja. Og det er jo et veldig aktuelt tema, så det var veldig fint at det kom da det kom. Og i hyrdebrevet så står det at det som i dag tas for gitt, forkastes kan hende i morgen. Legger vi for mye av oss selv i forgjengelig teori, risikerer vi å bli såret. Og i det legger jeg at kirken
vil sørge for at vi mennesker har det godt, at vi ikke blir såret, for vi er veldig sårbare for samfunnets trender, for eksempel, eller lignende. Og derfor så svarte de med dette hyrdebrevet da, til oss i kirken. De sier selv at vi trenger røtter som går dypt, og la oss da tilegne oss grunnprinsippene i kristen menneskeforståelse. Men det betyr ikke at vi skal forkaste andre med annen legning, eller annen, til og med annen tro, eller liksom, det handler om hvordan man møter medmennesker. Da. At man skal, til tross for forskjeller, uansett forskjeller, da, møte mennesker med respekt og den neste kjærligheten som Gud selv har vist oss. Ok. Og Røystein, jeg ser at du har hånden oppe. Jeg tenker også på at i hyrdebrevet så skriver de biskopene våre altså om at Gud skapte oss i sitt bilde og viser bildet til mer enn bare sjelen. Guds bilde sitter i oss på mystisk vis, i kroppen og. Så kropp og sjel er like viktige. Og den katolske kirkes katekisme, den understreker akkurat dette med at vi er rotfestet i at mennesket er skapt i Guds bilde og likhet. Det er utstyrt med en åndelig, udødelig sjel, med forstand og frivillige, og rettet mot Gud, og med legeme og sjel kalt til den evige salighet. Så biskopene siterer på en måte katekismen i at det er både vår sjel og vår kropp som skal til den evige salighet. Begge to er like viktige, og dermed vil jeg også trekke frem hellige pave Johannes Paul den annen, som skriver om kroppens teologi, at vi er vår kropp. Så vi er både vår kropp og vår sjel. Ok, interessant. Biskopene i hyrdebrevet, de sier også at det er viktig å ikke forkaste det som er godt i for eksempel ulike tenkemåter som finnes der ute i samfunnet. Og en av tingene de trekker frem som godt i for eksempel Pride-bevegelsen, nå trekker jeg den inn fordi det er snakk om kjønn og kjærlighet og den type ting, og de går jo veldig i spissen for å skape dialog om disse tingene, og fordi det er juni, som vi nevnte i starten. En ting Pride-bevegelsen har et viktig budskap om er at man skal akseptere mennesker, og de snakker jo om at det skal være lov å være den du er. Hva tenker du rundt dette, Andreas? Og hva sier kirken i forhold til dette med å være den du er? Ja, så her har man jo kanskje litt forskjellig bilde av, hvem vi er. Fordi fra et kristent ståsted så er jo vi mennesker fallende. Så vi er jo på en måte ikke den vi virkelig er akkurat nå. Så vi snakker jo hele tiden om det å på en måte komme tilbake til den vi virkelig, sannelig er. Mens for noen som ikke tror at vi er fallende, så er jo på en måte den vi er her og nå, den vi burde være, på en måte. Så da får man jo litt forskjellig idé om, vi begge på en måte sier det samme, at du burde være den du er, men vi mener veldig forskjellige ting med det. Så kirken sier at ja, vær den du er, men ikke bare nøy deg med det, prøv å streve etter å bli enda bedre, eller? Ja, eller du er ikke den du egentlig skal være akkurat nå. Hva er det man skal bli da? Nei, du skal bli perfekt, som din far i himmelen er perfekt. Ok, så vi må vokse i å bli gode og tålmodige og alle disse andre egenskapene. Ja, det er sånn vi blir, sånn vi egentlig skal være. I motsetning til når vi synder, hvor vi blir mindre som vi skal være. Og jeg tenker det er egentlig veldig vakkert det du sier, at vi skal bli den vi skal være, for det vil jo på en måte inkludere alle former for hvem forskjellige mennesker er. Vil du si noe om det, Vivian? Ja, kirken er jo verdensomspennende. Det finnes ikke én måte å være katolikk på, det finnes ikke et standardsvar, for vi er et utrolig stort fellesskap. Og i det fellesskapet så er det plass til alle. Biskopene skriver i hyrdebrevet fra en gammel tekst: Guds miskunn som senker seg over menneskeheten, Guds miskunn utelukker ingen. Derfor er det uavhengig om du er en synder eller en ikke-synder, vi er alle
syndere, sånn som Andrea sier. Men det Guds rike utelukker oss likevel ikke. Og på samme måte så gjør ikke kirken det heller. Det kan være i tider at vi ikke kan motta sakramentene, og biskopene tar et ganske sterkt standpunkt her og sier at vi slutter likevel ikke å være medlemmer av kirken til tross for det. Vi skal ikke vende de som ikke mottar sakramentene på en stund i ryggen, ei heller skal vi ta dem godt imot, for vi vandrer ikke alene, og vi gjør det bedre sammen denne veien til hellighet. Ja, dere, nå ble det veldig seriøst og teologisk. Ja, for ristet av oss, rett og slett. Hva skal dere helgen? Det er bare mandag, da, så jeg har ikke planlagt helgen enda. Men... Og sant, akkurat hvert helg. Ja. Ja. Stemmer det. Du ser litt trist, dagen, Andreas. Det er for langt inn i fremtiden. Jeg vet så vidt hva jeg skal i morgen, liksom. Ok, så neste helg er liksom neste år for deg? Ja, mer eller mindre. Ja, samme her. Er det vanskelig å forholde seg til for dere andre? Jeg synes Andreas er vanskelig å forholde seg til. Generelt. Fordi han er for nerdete. Han kan ikke holde en seriøs samtale, faktisk. Han har jo akkurat vært megaseriøs nå, i sånn 10 minutter. Ja, de vet ikke hva vi har klippet ut. Ja, det er det. Det er det. Jeg trenger tung redigering for å være seriøs. Wow, hvordan blir det for din fremtidige familie? Nei, det blir en veldig redigert familie. Jeg tror det er derfor vi har kjærligheten agape. Nei. Og ville den andre det beste, og offre seg for den neste. Jeg føler jeg offrer meg med å høre på det her. Ja, det er litt kors å bære, William. Ja. Men det er fint, dere. Nå snakker vi om å offre seg, og det passer jo bra med ekteskap, som egentlig er det neste tema jeg hadde tenkt å spørre dere om. For nå har vi snakket om hva kjærlighet er, og at det er meningen med livet vårt, med vår eksistens, og hvorfor vi har skapt med kjønn, og hva kjønn har med kjærlighet å gjøre, dette med å skape nytt liv. Og ofte så pleier det å skje innenfor et ekteskap. Så hva er det kirken egentlig sier om ekteskap? Hvem er det som kan gifte seg, og hvorfor det, og hvorfor har man en ting som ekteskap, eller ekteskapets institusjon? Hvorfor bryr staten seg så mye om det, både stat og kirke? Det har jo alltid vært en stor seremoni når man gifter seg, og en stor tragedie når man blir skilt. Så det er jo noe vi legger mye i. Jeg tenker det handler om at enten så vil staten bestemme, eller så vil kirken bestemme. Og akkurat nå er det en krig versus hvem som skal bestemme mest. Ja. Så jeg ser for meg en sånn Tekken fight mellom paven og... Raymond Johansen. Takk. Nei, stopp! Ja. Skal vi bette? Han startet en unibet. Nei, men seriøst. Hva er våre tanker rundt dette? Hva sier kirken om ekteskap? Men vi kommer så vidt innom det i stad i første Mosebok, når det sto at mennesker ble skapt som mann og kvinne, og de skal bli ett. Så det at man ikke bare skal være hver for seg, men man skal bli en slags enhet, og det reflekterer jo da hvordan Gud er en enhet, men også et flertall. Ja. Ok, så mann og kvinne skal bli en kroppslig enhet og emosjonell enhet, og man skal også ha en enhet i alt som har med livet å gjøre. Og den enheten fører da til nytt liv. Og det er et bilde Gud har gitt oss på treenigheten. Treenigheten, altså Gud, Faderen, Sønnen og Den hellige ånd. Og det blir forklart med at Den hellige ånd, det er kjærligheten mellom Gud og Jesus. De elsker hverandre så høyt at den kjærligheten blir til en tredje person. Det er jo litt det som skjer mellom mann og kone, at de elsker hverandre så høyt at den kjærligheten blir til et nytt menneske. Det er i hvert fall det de sier da. Jeg ble funnet i søppelkassa. I Vietnam, Vivian?
funnet i pappsøpla hjemme. Brødrene mine var snille nok til å si at det ikke ble funnet i vanlig søppel, men i pappsøpla. Ja, det ble kildesortert. Det er i hvert fall miljøvennlig, det er ikke plast. Jeg vet om du tuller, nå ble jeg litt sånn, wow. Jeg tenker jo tilbake til spøken min om å krige, men altså, staten og kirken har begge egentlig, tenker jeg, en enorm interesse i ekteskapet, begge to faktisk, fordi at vi snakker om den neste generasjonen. Og det betyr jo egentlig at ekteskapet er til for å beskytte den neste generasjonen, det er for å beskytte barna. Og det ser vi, det reflekterer jo både på en måte de lover og regler som staten pålegger på en måte ekteskapet, og det som kommer ut ifra det hvis ekteskapet for eksempel skulle oppløses, hva er det man står igjen med? Jo, man deler på alt, for eksempel, og at barna prøves, man prøver å skjerme barna, mens kirken da sier heller at nei, ekteskapet det kan ikke oppløses, fordi at det er så viktig å beskytte barna, og fordi at det er så viktig at både mamma og pappa er til stede. Mm. Selvfølgelig finnes det vanskelige situasjoner hvor det kanskje er for barnas beste at foreldrene kanskje ikke bor i samme hus en periode, eller ja, men nå snakker vi ikke om unntakene. Vi anerkjenner at det finnes unntak, men nå er vi litt mer interessert i det generelle. I, ja. Og der er jo også kirken sant, alltid på en måte beredt til å ta imot unntakene og åpne opp for eksempel da separasjon, hvis det skulle være nødvendig. Mm. Når du snakker om det, Røystein, så begynner jeg å tenke på det hyrdebrevet igjen, hvor biskopene skriver om hvor sårbare vi som mennesker er. Og da tenker jeg også at når vi elsker noen, så gir vi dem vårt alt, og da er man veldig sårbare for ja, at man blir såret, rett og slett. Og da kan ekteskapet gi de rammene for at man skal slåss litt mer for å få det til å funke, at man blir litt ekstra, og at det skal mer til da, for at man skal forlate hverandre og såre hverandre. Noen kan kalle det ekteskapets lenker, men det kan være en frigjørelse i seg selv å være gift. Jeg har hørt at ekteskapet har tre ringer. Det funker bare på engelsk, så jeg må si det på engelsk. Man har the engagement ring, og så har man the marriage ring, og så har man the supper ring. Her selger vi det godt, ikke sant? Yes, og av og til så kan det bli the boxing ring. Ja, du var veldig teknisk i dag, altså. Takk. Ok, så ekteskap handler ikke bare om følelser. Det holder ikke bare å ha en emosjonell tilknytning til personen du ønsker å gifte deg med. Det handler faktisk, nettopp fordi det handler om nytt liv og en ny generasjon, så sier man at det ikke er innenfor at en far gifter seg med sønnen sin, selv om man har en sterk emosjonell connection. Fordi at de kan jo ikke skape nytt liv. Det er jo her på en måte kirkens tanker om ekteskapet kommer inn, fordi at man, kirken sier at du har på en måte tre kriterier til en fullstendig god og vakker seksualakt, for eksempel. Det er jo da reproduksjon, komplementaritet. Nei, glem det. Det blir for, trekker det tilbake igjen. Hvor var vi igjen? Skal jeg stille et nytt spørsmål? Men Andreas, du er jo konvertitt, så du har jo ikke alltid tenkt slik om ekteskap. Du har ikke alltid hatt en katolsk forståelse av ekteskapet. Synes du det var vanskelig å akseptere eller forstå dette da du valgte å konvertere? I forhold til hvordan du tenkte før, kanskje? Ja, altså, før hadde jeg jo ingen interesse i ekteskapet i det hele tatt, for det virket jo som alt for mye styr. Men nå ser jeg jo på en måte eventyret som er et ekteskap. Det at ikke sant, det som gjør noe til et eventyr er jo at man ikke vet hvordan det kommer til å gå. Og når du går inn i et ekteskap, så sier du liksom, ok, nå vet jeg ikke hvordan dette her er om 20 år, men nå bare si at nå skal jeg gå for det her, og så bare gjør vi det. Og jeg kommer til å måtte kjempe mange kamper fremover, men de kampene skal jeg ta. Litt som å gå til krig, egentlig. Men det er det som gjør at livet får romantikk. Det at du tar alle disse utfordringene som
som du, hvor du ikke vet hvor det går. Interessant. Så du begynte å bry deg om ekteskap da du ble katolikk? Ja, i den, på den veien. For før det så handlet det jo på en måte bare om å maksimere min nytelse i dette liv. Og da virket det som, uff, det er mye jobb å skulle gå inn i et ekteskap og sånne ting. Kan jeg ikke bare se på Netflix og spille dataspill i stedet for? Men nå som jeg har perspektivet at jeg skal leve for alltid, så er det litt sånn, ok, jeg må nesten gjøre de her vanskelige tingene som er de beste tingene en eller annen gang. Og da kan jeg like rett begynne med en gang. Da er vi jo tilbake til dette med at man skal bli, man skal ikke bare være den man er, men man skal bli den man er ment til å være. Jeg tenker jo kanskje også på dette med at ekteskapet da i kirkens forstand ikke er ment for alle. Det er sant. Noen velger jo å for eksempel bli munker eller nonner eller prester, og da er man gift med kirken. Eller at noen velger å forbli single. Det er jo et kall det også, kall til singelliv. Da har man masse frihet og tid man kan bruke på andre mennesker og tjene dem. Så det er absolutt et meningsfullt liv det også. Så bare for å oppklare dette, Vivian, betyr det at alle er velkomne i den katolske kirken, uavhengig av hva de føler eller hvem de er? Ja, absolutt. Vi er alle Guds barn uavhengig av hvordan vi identifiserer oss, hva vår kjønnsidentitet er, om vi bruker det, vår legning eller annet. Vi er alle kalt til hellighet, og derfor burde vi alle hjelpe hverandre på veien dit. Vi klarer det ikke alene, men vi klarer det sammen. Og med det så vil jeg gjerne oppfordre våre katolske brødre og søstre at dere burde lese dere opp, les alt dere finner, både på den ene siden og på den andre siden. Dere kan be litt, reflektere litt, og spørre den hellige ånd om veiledning. Ok, da kan vi runde av denne episoden. Vi tar en liten oppsummering. Vi har nå utforsket hva kjærlighet er, hva kirken sier om kjærlighet, hva Guds plan er for menneske og menneskets seksualitet, hvordan dette er koblet til kjærlighet, til kjønn og til ekteskapet. Og så vil vi gjerne takke alle lytterne våre som har vært så tålmodige med vår dårlige humor. Er det noen flere vi ønsker å takke? Paven som er så vis i hans ord, og biskopene som skrev det flotte hyrdebrevet. Tusen takk. Da ses vi neste episode.